Hallo. Ciao. Sansen for å lage vlogger nå, så jeg tenkte å begynne å vlogge litt oftere. Jeg vet at det har kommet så å si bare vlogger utenom hauls og sånn i det siste, men jeg synes vlogger er blitt kjempegøy å filme, og jeg har liksom ikke gjort så mye av det med mindre det har vært vlogmas, og jeg var sånn plutselig en gang her og der, og jeg føler at vlogg er personlig. Det er sånn, dere blir med inn i hula mi, da jeg sitter og svetter og gjør alt det kødde jeg gjør. Så jeg tenker tilbake med det litt mer personlige. Jeg føler jeg har vært litt upersonlig i det siste. Jeg har ikke fortalt hva som har skjedd i livet mitt. Jeg har ikke vært så veldig åpen om det, fordi det har skjedd så mye i det siste, og det har vært litt sånn, jeg har sittet hjemme og vært litt, åh, sitte hjemme. Nå er det litt som at jeg er den partypipperen, vet du. Det har skjedd litt saker i livet mitt i det siste. Det har skjedd litt greier, for å være helt ærlig, og jeg hadde det personlig veldig, veldig, veldig fint i mange måneder. Så plutselig, nå i det siste, så har det bare kommet til sånn kneik, for det har vært litt kjipt. Men sånn er det. Det kommer nye dager hver dag, og man må bare tenke på det positive, så det er det. Så i dag, eller nå, er klokka 13:45 cirka på dagen, og jeg har nettopp vært og spist, eller jeg møtte farmor 12:00, og vi spiste en deilig lunsj på Paparazzi. Så har vi vært litt i byen, og så har jeg vært på XXL, fordi jeg må prøve noen klær til noe sykt spennende som skjer. Men jeg tenkte at det er en perfekt anledning til å vise det bitte lille innkjøpet jeg gjorde. Jeg føler jeg har en sånn dårlig periode med å... Som jeg har sagt, så ble jeg syk etter jeg kom hjem fra Bali, og da fikk jeg ikke trent så mye. Så jeg er liksom midt i den der kommer-rutiner-greia igjen på trening. Men jeg liksom hadde kommet inn så jævlig fint. Det har vært litt sånn pjusk i formen enda, og det er veldig kjipt, fordi jeg vil ikke være pjusk. Men hvertfall viser hva jeg skal har kjøpt da. Tre ting på H&M, og det første er det her smykket fra H&M, ja. Som er bare sånn gullskjell. Så kjøpte jeg denne pakken her med lusespennende to strikker og sånne klips. For jeg har blitt veldig glad i å bruke klips, og til morgen da skulle jeg ha klips i året, men så var de borte. Og så kjøpte jeg en sånn her strikk med en sånn på. Jeg har sett at for eksempel Sandra bruker det, men jeg har tenkt at det vil se dritt ut på meg. Men ja, ja, vi får prøve. Og så har jeg kjøpt en ny av favoritt... body lotion, eller kremen fra The Body Shop. Jeg vet at Hanna Martine anbefaler om denne her hele tiden. Jeg er helt enig, der er min andre krukke. Åh, lukter helt fantastisk. Ser helt fantastisk ut. Og den har virkelig vært pris. Så etter det så kjøpte jeg bare tre scrunchies, for jeg mistet alle scrunchiesene mine. Eller jeg mistet alt av strikker egentlig. Så jeg kjøpte bare en svart, en blå og en gul. Åh, jeg vet ikke, jeg føler jeg mistet og det er morsomt. Det er det jeg føler sånn. Jeg ser på gamle videoer og sånt, for jeg var sånn 16. Jeg følte meg så morsom og følte jeg var morsom. Og nå så er jeg bare kjedelig 20-åring. Begynner jeg å komme i midtlivskrisa allerede, er det det som skjer? Det hadde jo vært utrolig kjipt. 20 år å komme i midtlivskrisa. Altså, jeg er 20 år, og jeg tenker ikke så mye over at om 5 år så kanskje jeg har barn. Åh, for 5 år siden så mistet jeg jomfrudommen, liksom. Jeg skal se på YouTube og bare slappe av og finne på et eller annet. Fordi jeg må få filme et eller annet i dag, eller bare være produktiv, for at det klikker på meg, sant? Jeg skjønner ikke hvordan jeg greier å bo alene. Jeg skjønner ikke hvordan jeg greier å håndtere økonomien min. Jeg skjønner ikke hvordan jeg greier å håndtere og betale det jeg skal betale, alle regninger. Og for å si det sånn, jeg greier ikke å betale alle ting jeg får uansett, så sånn er det. Jeg glemmer det. Det er utrolig hvordan været får deg til å føle deg møkk. Det er mandag i dag, det kommer jo Paradise-episode. Game of Thrones, kødder du med meg? Jeg skal se Game of Thrones, så kommer vi ut Game of Thrones-episode. Åh, Gud, ok. Snakkes, jeg skal legge meg i senga og se på det. Så, nå har klokka blitt 6:07 på kvelden. Nei, på morgenen. Og jeg sitter og ser på influenserne. Det er gøy å se på hva jeg eventuelt kunne vært med på, fordi det er noen av vennene mine og sånt som har spurt. Og noen av dere som har spurt hvorfor jeg ikke har vært, eller hvorfor jeg ikke er på det programmet der. Men jeg ble faktisk spurt om det i høst eller sensommer, eller hva det var i fjor. Men jeg takket nei, for jeg var litt sånn skrevet. Eller jeg personlig er litt sånn skeptisk til et profesjonell TV-kanal og alt det der. Skal filme meg på privaten, og så redigere det sånn som de vil. Jeg er veldig skeptisk på det, selv om jeg er sikker på at de kunne gjort en super jobb. Jeg ser jo at de gjør det veldig bra med de andre, men jeg vet ikke, jeg liker. Jeg bare var skeptisk, og da tenkte jeg det var bedre å ikke gjøre det, fremfor å gjøre det og så ikke kunne trekke seg, hvis du skjønner. Da var jeg litt i en sånn her drittperiode, og det var det ganske lenge, og da hadde jeg ikke lyst til at de skulle filme at jeg satt der og hadde kjipt. Sånn rundt klokka
halv åtte så skal jeg i hvert fall komme ut av døra og hente en pakke på posten og så få kjørt til trening. Tror jeg egentlig ikke jeg vil filme så mye på trening, for at jeg har utsatt disse her treningskameratene mine for nok kamera den siste måneden, føler jeg, eller de siste to månedene. Jeg filmet det 2-3 ganger, så skal jeg egentlig bare fokusere på treninga, ikke tenke på å filme det, og så kan jeg heller fortelle dere hva jeg trente når jeg kom hjem. Så, da er jeg klar egentlig for å dra på trening. Svarte tights fra Gymshark. Og så har jeg på den her som jeg kommer til å ta av, men t-skjorte fra et eller annet svensk treningsmerke. Svenska! Hei, mine svenske kompiser! Ja, sjukt nice. Og selvfølgelig så sender Kevin meg melding en halvtime før trening. Nei, forresten, jeg kan ikke fordi jeg finner ikke skoene mine. Nå har jeg ankommet crossfiten, men det startet ikke før om et kvarter, så jeg gidder ikke å gå inn enda. Men fy faen, det var nettopp, det var, altså, ok, det er en kjæring, eller en, unnskyld, det er en dame som ligger innerst i rundkjøringen. Og så legger jeg meg ut, fordi jeg skal ligge i den ytre bilen, ikke sant? Så hun ligger allerede i rundkjøringen når jeg kommer inn, og så tuter hun på meg. Hun har ikke noe rett til å tute på meg når hun ligger allerede i den innerste filen, så kan ikke hun tute på meg og si at jeg gjør noe feil, fordi at jeg legger meg den ytterste inn. Da får hun ligge den ytterste da, hvis du skal tute på meg. Herregud, voksne folk, det er så mange av de som ikke kan kjøre som på tuter. Så er jeg ferdig på trening. Åh, fytti svarte granske. Men kan du flytte deg, eller? Treningen da? Kjempebra, vi hadde mest leg day, holdt jeg på å si. Det var back squat, og da var det 5x5 med back squat. Og det er første gang jeg har tatt, tror jeg, 5 repetisjoner med 60 kilo på back squat. Og den bilen kjører i 50 sånn som nå, vet du. Kan du ta litt der? På Instagram så har jeg nettopp sluppet merchet mitt, sånn at, eller jeg har ikke sluppet det, det kommer i morgen. Men jeg har lagt ut merchet mitt, alle klesplaggene jeg da selger, på Instagram. Drar vi innom en ny manuell dirigering. Just nu, just nu! Altså faen! Måste rekke butiken, kan ikke forta deg. Jeg vil så gjerne inn i butiken. Og jeg rød som en tomat. Jeg tar deg ikke med på butikken, for jeg synes det er dritkleint å vlogge der hvor jeg bor. Så jeg tenker vi bare stopper nå mens leken er god, ja. Vi ses etterpå. Jeg tenkte å ta en liten hål på hva jeg kjøpte, fordi jeg kjøpte et brød. En svær, jækla tinemelk, fordi det er den beste melka, for det første. Og for det andre, jeg drikker melk så sinnssykt fort når jeg har det. Det hjelper ikke å ha en liten enn, altså. Så jeg har også kjøpt en Oatly i kaffemelk, fordi jeg liker egentlig, i hvert fall, jeg synes egentlig bare den her er veldig god å ta i kaffe, egentlig. Det er derfor jeg kjøper den, og da får jeg også i meg havre. Og så kjøpte jeg favoritt sjokolademelka mi, som dere alle vet, at er Alpro soya sjokolademelk. Den her har jeg drukket ut nå i et år, to år, jeg vet ikke. Kjøpte lite jordgubbær, fordi jeg elsker jordgubbær, frukt, alt så der. Jeg giller ikke godis så mye, men hvis jeg har godis framfor meg, da heter jeg det. Bananer, lange baner. Jeg elsker bananer. Og så har jeg en breddebar, kremig og smakrig vegetarisk. Postei av alt det jævla skiten som står her. Det er fordi venninna mi er vegetarianer, hun kom hjem og sånn, så jeg tenkte å bare ha den i kjøleskapet. Og for det andre, den er ganske god, det er en postei. Favorittbærene mine, som jeg pleier å kjøpe på meny hele tiden, som jeg ikke vet hva heter. Skinkost, det er typ det beste jeg vet. Popularbrød på brødskiver. Vær på knekkbrød, altså det er faen med det skit, altså. Nå har du fått fiskepinner, fiskegrateng. Jeg kan egentlig bare legge inn alt det her i kjøleskapet, og så ta en dusj, tenkte jeg, og så skal jeg se på Paradise-episoden. Klokka er jo 10 allerede, så heng med, helt enkelt. Det er ikke så mye som hender, men altså, jeg tenker heng med. Det var kul. Jeg har fått med en svensk kompis. Hei, Victor. Håper du har det bra i Thailand. Gud, hva svenskt. Å, hei da! Til Paradise å legge meg. Tenkte jeg, det her var alt for dagens vlogg. Jeg kommer tilbake i morgen, sånn at dere får se litt mer. Hei, god morgen. Det er det jeg kaller en jævla god kaffe, ass. Så klokka er nå 11, jeg våkna kanskje for en halvtime siden, sov ut litt. I dag så skal jeg filme en video som ikke kommer før slutten av mai da. Og så skal jeg legge ut en video, og så skal jeg lansere merchet mitt. Kommer ut i dag. Så hvis ikke du allerede har gjort det, så buy my merch. Link i beskrivelsen, splace opp den.
Splayshop.no. Det er litt sånne komplikasjoner nå mellom en video jeg skal få ut og med merchet mitt, fordi det clasher. Tja, altså nå har klokka blitt om typ 7, og jeg skal komme opp trening klokka 8. Men først så må jeg innom butikken og hente enda en pakke, så jeg tenker jeg drar sånn 7:30, sånn at jeg rekker begge deler. Jeg har redigert i dag på den vloggen du ser på akkurat nå, og så har jeg da sluppet merchet mitt, som jeg er kjempefornøyd med, og så lastet opp en video og en instastory for den videoen. Jeg er så forbanna støl fra i går at jeg greier ikke å forklare det engang. Jeg er sånn, jeg prøvde å gå ned i spagaten, ikke at jeg noen gang greide, men jeg prøvde i sted, og det går ikke litt engang. Det har jo aldri gått, var det jeg prater om. Og etter jeg har vært på trening, så kommer Milda, og skal vi ha en overnatting, for nå har jeg vært sykt lenge siden Milda har vært med meg. Jeg begynner nesten å bli litt solgt i. Nei, så jeg tenker vi egentlig bare snakkes når det skjer noe, altså, så hei. Nå sitter jeg på CrossFit'en her, men jeg hentet pakkene. Jeg bestilte jo ganger to, for jeg bestilte først hårturen, som er oppi her. Og den kommer jo hjem til meg, og så bestilte jeg en runde til. Så hårkuren er, den er fra Nioxin. Den her, 3D Intensive Deep Protect Density Mask Anti-Breakage Straightening Treatment. Sterkende behandling mot hår som går av. Så du skal bare smøre den her ordentlig inn i hodebunnen, ordentlig inn i håret, og ha den i 3-5 minutter. Så det er hårkuren. Så jeg bestilte egentlig det Katrin sa jeg skulle bestille. Nummer 4. Eller system 4. Så det her er mot Colored Hair Progressed Thinning. Sånn, da er jeg ferdig på, da er jeg ferdig på trening. Ja, nå skal jeg inn og hente astma-medisinen min, så... You have to put your backpack back. Jeg kjøpte merchet ditt. Du er dronning. Ja, jeg vet. Du syns jeg må...